Hei, og velkommen tilbake til Mindsense med Nina Kristine. Ja, i dag skal vi ta opp et tema som veldig mange kjenner seg igjen i, som mange sliter med, og det er å gå rundt og ha evig dårlig samvittighet. Det er nesten uansett hvor mye vi gjør, så har vi alltid dårlig samvittighet for noe. Kjenner du det igjen? Altid noe du kunne gjort bære, mer av, stilt opp før, og kjære vene, så går du og legger det, og så begynner du å kverne. Altså, dårlig samvittighet er vel nesten det som tar nattesøvnen vår aller mest. Selvfølgelig, det kan være mange ting som tar vår nattesøvn, men dårlig samvittighet, og jeg vil si unødvendig dårlig samvittighet, er kanskje fienden nummer én. Så hva gjør vi? Hvordan kvitter vi oss med den? Å kvitte seg helt med samvittighet, det er jo ikke bra. Det er bra at vi har god samvittighet. Men vi skal være litt mer fornøyde med hva vi faktisk får til. Og hva vi faktisk gjør. For hvis vi er i et evig kjør med at vi kunne gjort det bedre, vi skulle stilt opp enda mer, vet du, vi får aldri fred. Og du vil aldri få en 100% god nattesøvn heller, for det her kommer til å spise det opp innenfra. Så hva gjør vi? Grensesetting. Vi må sette grenser. Vi må sette grenser for oss selv, om hvor mye det rundt oss skal faktisk kreve å ta oss. I den forstand at det skal forlanges at vi stadig vekk skal stille opp i alle mulige sammenhenger. Hvis du er et ja-menneske, såkalt født med dårlig samvittighet, så vet du og skjønner veldig godt hva jeg snakker om. Du kjenner det igjen. Og det å begynne å sette grenser, det er så ubehagelig. For det skaper jo dårlig samvittighet, det også. Det er ikke måte på. Så, derfor sier jeg til det. Når du er ute og reiser, så du skal på fly, så setter du det ned, og så leser du en sånn manual, og der står det, når noe skjer, oksygenmaska detter ned, så skal du ta den på deg først, før du hjelper sidemann eller kvinne. Og så er det faktisk i livet vårt også. Vi må faktisk kjenne etter at når det begynner å bytte, altså det vil si når det begynner å bli for mye, og vi kjenner at vi er slitne, vi begynner å gå på akkord med oss selv, da begynner lampene å lyse. Sant? Vi er nødt til å ha den oksygenen for å kunne være noe i hele tatt for de rundt oss. Derfor så er det viktig at du begynner med deg selv, at du begynner å sette grenser. Rett og slett, begynn å si nei. Si nei! Øv deg på det, enten når du sitter i bilen foran speilet, og ikke tenk på at du hele tiden da skal ha en lang avhandling om hvorfor du sier nei. Nei, du har faktisk ikke mulighet. Du har faktisk ikke tid. For først og fremst må du ta vare på deg selv og de aller nærmeste. Så kan du begynne å si ja til andre ting. Og for at du skal ta vare på deg selv, så må du også gjøre ting for deg selv som ikke gjør til at du alltid har dårlig tid, kaster inn på bensinstasjon, tar noen pølser, får aldri trent, går på 11:30, og så bare, ja, det er med til slutt. Perioder i livet så skjønner du at dette her kan være litt av en hverdag. Men allikevel, da må du begynne å sortere. Du må begynne å sortere, så dette her handler faktisk om grensesetting. For at vi skal bli kvitt dårlig samvittighet, så må vi ha grenser, og da må vi begynne med grensesetting. Så er det jo de menneskene rundt da, som hele tiden vet at hvis de ringer deg, så sier du ja. Og da blir det gjort. Ja. Og de menneskene,
De er de første du skal si nei til. Du vet hvem de er. Du ser når de ringer. Og når de møter deg, så kommer det alltid «Du, forresten!» Skjønner du? For det er mennesker som ikke sliter med så veldig mye samvittighet. De er veldig gode på å få andre til å gjøre ting for seg, og spille på din dårlig samvittighet. Og det er å manipulere. Og uten å få dårlig samvittighet, så kan du begynne å tenke over «Hvem er det i din krets som faktisk gjør det?» Du begynner å ha en ganske god oversikt. Jeg vet at du har det. Jeg vet at du sitter og tenker på den og den og den. Ikke på dårlig samvittighet. Dette er fakta. Nå skal du begynne å øve deg på å si nei. Hvordan gjør du det? Hver gang du ser det ringer, og hver gang du får en melding, enten på Messenger, Instagram eller tekst eller whatever it is, la den ligge. Ikke svar med en gang. Ikke ta denne automatikken. Ja, selvfølgelig. Telefonen. Ja, da, det går sikkert bra. Hva sa jeg nå? Skjønner du? Ikke ta telefonen. La den bare ligge der. Og så puster du. Og så tenker du, hva vil jeg sagt til min beste venn eller venninne i den situasjonen som hadde vært i den situasjonen som du er i akkurat nå? For det er akkurat der det ligger. Du må være din beste venn for at du skal ha et godt liv. Rett og slett. Du må begynne å bli din beste venn og stille opp for deg selv, ta vare på deg selv, og for å skjønne hvordan du gjør det, da må du tenke på deg selv i tredje person og tenke, hva ville jeg sagt til bestevenninna mi, kompisen min, de som står deg nær, som hadde vært i den situasjonen? Vi blir så klartenkte når vi gjør det. Da er vi sånn, å ja, selvfølgelig, nei, da hadde jeg sagt om det, men selvfølgelig. Og du da? Dette gjelder det. Det gjelder ditt liv. Du skal ikke gå rundt og bli brukt opp fordi mennesker rundt deg ser at du er et ja-menneske. Du skal begynne å ta vare på deg selv du nå. Og hvis du synes dette er vanskelig, så er jeg her på Stavernstunet. Vi to kan ha en samtale. Jeg skal coache deg gjennom dette her. Jeg skal love deg en ting. Jeg skal få deg til å bli så sterk inni deg. Og få så trua på seg selv, for det er ofte der det ligger også. Den der styrken med å tru på seg selv. Og kjenne på at liksom, ok, hvis jeg sier nei, så kanskje ikke de liker meg. Og kanskje de liksom kutter meg ut og tenker at ja, så for Guds skyld, la de kutte det ut, for de trenger ikke disse menneskene. Dette er ikke mennesker som i utgangspunktet bryr seg om det. De bryr seg om seg selv. Og så skal de få andre til å gjøre ting. Ja, du vet det stemmer. Og det er så mange av oss som har vært her med inkludert, og det har tatt tid å trene meg opp og jobbe med å finne den der nøkkelen som sier at ok, jeg har god samvittighet, jeg skal ikke gå rundt og bære på unødvendig dårlig samvittighet fordi jeg ikke klarer å stille opp for alt og alle hele tiden. Vi skal være der for hverandre, vi skal hjelpe hverandre, vi skal støtte hverandre, vi skal det. Men først og fremst så må du ta vare på deg selv, og så må også andre komme til deg og si, hva kan jeg gjøre for det? Du må bli sett, og da må du også kreve din plass. Og det begynner du, og folk, ja, de får mer respekt hvis du er en person som faktisk begynner å si litt nei. For jeg skjønner at, ok, den personen tuller ikke med. Den personen kan ikke tøye. Og da går de et annet sted. Så la dem gå et annet sted. Fordi du skal ta vare på det. Og jeg vil veldig, veldig, veldig gjerne hjelpe deg hvis du synes dette er vanskelig. Men øvelser du kan gjøre er å ikke svare med en gang på telefon, på meldinger. La det ligge. Gå ut av deg selv. Tenk på deg selv i tredje person. Hva ville jeg sagt til min beste venn, som du må nå være for deg selv, og prat høyt.
Øv det gjerne foran speilet. Øv det gjerne i bilen. Nei, beklager, det kan jeg ikke. Og ikke føy til en lang unnskyldning, fordi at da vil det hjelpe på at du ikke har så dårlig samvittighet. Det er bare tull. Enten så kan du, eller så kan du ikke. Enten så orker du, eller så orker du ikke. Og du må finne plass til det. For hvis ikke du tar vare på det, så får ikke du tatt vare på noen andre heller. Ok? Så igjen, ta kontakt hvis du trenger hjelp. Det nå frem til 1. mars 2023, så har jeg en kampanje som går på at du kan komme til meg og få en coaching-samtale / reading. Jeg ser jo litt også, så jeg kan kanskje hjelpe deg litt og se litt tydeligere. Og så får du en healing-massasje etterpå. Det er 90 minutter, og det er sett ned til 1090 i stedet for 1790. Og det er vel anvendte penger. Hvis du nå kjenner på at du er sliten, fått litt nok, og ikke vet helt hva du skal gjøre. For det her spiser det innenfra, og det tar ikke minst nattesøvnen din. Ok? Ta kontakt. Gå inn på mindsense.no, der kan du også bestille time. Eller sett en melding her. Send meg gjerne noen tips, ting du vil at jeg skal ta opp. Så skal jeg love deg at det skal jeg gjøre. Ok? Neste uke så vil jeg ta opp litt forskjellige typer mennesketyper. Ja. For det vi snakker om her, du er mest sannsynligvis, hvis du har kjent at dette her er noe som du kjenner deg igjen i, så er du en empat, som det kalles, et empatisk menneske. Og vi blir veldig ofte da utsatt for såkalte narsissister, som da vet hvordan de skal manipulere og få empatiske mennesker til å gjøre ting for seg. Og så er det en gang sånn også at empaten og narsissisten, de spiller hverandre litt. Fordi at er du empatisk, så er det veldig godt å kjenne på god samvittighet. Og når da narsissisten får deg til å gjøre ting, så kjenner du på god samvittighet selvfølgelig. Og narsissisten vet hvordan han skal spille det rundt. Så, hvis du vil vite mer om mennesketyper, så følger du med neste uke. Jeg gleder meg allerede. Og igjen, jeg er her for det. Det er bare å ta kontakt. Så gleder jeg meg til neste gang. Ha det godt så lenge!